begynner om att tala om nådegavor, eller nådegavorna. Jeg vil for lese nøkker ørende sammen. Jeg begynner vi. Slå opp av 4. Korintbrev, kapittel 12, og vi leser de 13 første ørendene. Høyre øde med? Ja? Ok. De 12 første, de 13 første ørendene. Nå, vi vet ikke hinn antallige og gav om brøver, vil ikke at de skal være avvidende. Tid vita at høyde våre hetninger, var de drittner til hinner måles og avgodar, som nå anker leite tikkon. Tøy kunnskjer i etikken at ånden som taler i andagot sier bannaver Jesus, og at ånden kan sia Jesus Herre utan og i heila i andan. Legg nå mest til. Nøye gavornar jo imiskar. Gå og unge sikken. Nøye gavornar jo imiskar. Men anden, men anden hinsamme. Tjänsterna jo imiskar. Men Herren hinsamme. 18:4. Kraftargjernar jo imiskar. Men God hinsamme, som virkar allt og i ödlun. Men einon og kvarjon ver åpenbering andans given til det som gagnligt Såleis verur einon given vursdomstala vi andanon, øron kunnskapartala etter samme anda. Øron trygg og i samme anda. Øron gaver av gruva og i samme anda. Øron at gjøre kraftargjerer, øron profeta gava, øron at døma om antar, øron imisk slø av tungotalo, øron at utledja tungotalo. Alt hetta virkar hin eine og sami ande, som etter vilja synon byter einon og kvarjon fyrir seg. Tui ein som lika med eitt og hevur nekvar limer, men limer likamsins undtar så og nekver, tau eitt likam. Så eisne vi Kristus. Tui vi einon anda våru vid jo öll døpt at vera eitt lika. Annakvørst vi nu jøtar eller grikkar, træler eller frals. Og vi har öll finnje ein anda at drekka. Det mulig å få et glass av vattnet? Hikker. Det som lykker vi legge herslå at det er tusen av lise. Nøye gavor nær. Her stender, takk for det. Du ikke lønner det, så vidt. Her stender nøye gavorna, og her det griske året karisma. De kjenner karismatisk og så videre, ja. Karisma. Året karisma merker nøye eller velvilt.
Det vil si at henta gavan henne får vi bæra av nøye og bæra av velvilt gods. Det er fullkomlig og oppebåret, og vi kunne ikke gjøre okken verdan eller forkjentan. Jeg råkner ved en nødt tala for nøkra dikken, tog kanskje tid av hårst, du skal røyna og gjøre det og det, for å få en gav. Det er ikke neka som eitur ikke karismatiske gaver. Alle gavene er jo karismatiske. Og det mest jeg synes øvelsen en tid hoksa det kom. Tog, der er jo alle givner, og kjøpes, og oppebåret av nøye. Og tog er det karismatiske. Det er ikke nekka vi for imist sveimande og flikvande og så videre. Det er nøye gods. Og det stendur at han djevor taimon God djevor gavnar eina veldant suverent. Rombrevet sier og i 12. Kapitlet satt ørende, vi tar at vi nu hever imiskar nøyegavur, karisma, etter nøyene og i okkon er given. Det er altså av nøye, fullkomlig oppebåret, vi har ikke gjørst fire få der, men suverent bryter han ut. 4 Petersbrev 4, 20 sier, etter som ein og hver hever finnje nøye gavo, tjene såleis hver øron vi henne, som gauer hushaldarar i vår markfald og nøye gods. Så sier Efesbrev 4, 6, men hver einstøkon av okkon vær nøyen given etter male gav og Kristus her. Du sier skriften, han får opp av hattene, for det fengar bostor og gav mennesken gavor. Det er et annet ord for gava, doma, men det er en gava. Ikke nekka som vi kunne gjøre oss forkjent til, det er en gava. Det vil si at God gjevor gavorna suverent eina veldande som han ser at tørver av. Legg mest til ørende tjei som vi løser. Her løser vi, men einon og kvarjon verur åpenbering andans given til det som gagnligt er. Jeg vet, og jeg har selv strust ved at året åpenbering er, kan jeg huske dit, ta jeg dit huske om at det verset her, men einon og kvarjon ver åpenbering andans given. Så huske dit om nekka onaturligt, nekka ivenaturligt. Det er ikke det som hatt året mest. Hatt året sier bare, det eider faneros, det sier bare at det har brukt ærastene nekka kjemur til skjøntar, nekka viser seg. Det sier at vi kunne, Rombrev 16 sier, men som nu er kommet for ljøse. Nu er nekka som ikke er såst for, nu er det kommet fram og i ljøse. Nu sast det. Det sier, hvis vi leser ørende tjei atter, så kan vi omskrive det og sier, gavur andans koma fram og i ljøse, etla
vera skjønnligar. Ötlun et gagne. Vi løser jo om nekvar imiska gaver. Og hetta et skjønnligt etkjenne vi ötlun nage gavon. Ötlun. 100%. Ötlun nage gavon. Det etkjenne vi taimon. At her givnar ötlun et gagne. Det ikke som eitur at en nage gava være given til moin, så jeg skal ensamalt få glede av henne. At det egoistisk, og at det er det som ser meg sin øyegavner, at det kommer fram og blir skjønnligere, øtlån et gagne. Så jeg vet at det har vært lært, ja, men hvis jeg kan bli oppbygd og av så er det godt. Ikke det som skriften lærer. Hun lærer nøyegavner kommer til skjøntar, viser seg, og til øtlån et gagne. Tid. Vi løser i Efesus brevnen at hver en einstøkken av okken var nøyen given. Er det ikke utrolig? Vi har øtl finne ena gav, ena nøye gav. Og nå er det alt som tryggvann gjør. Det ligger tungt av okken. Hvordan kjemur henta gavan som Herren giver meg til skjøntar ötlån og i samkomne at gagne. Det er det snur seg om. Og ta i hetta virkar i samkomne miskon, og det vi kommer til der settene, i miskon og i gavner. Og det virkar til drivnar av heila i andanen. Tjena, nøkker byta ut og hjelpa, nøkker styra, og så vi er atler. Ta et her virka rattan hatt, så er det heila i anden, Herren Jesus Kristus og god feir som blå skjønnlir, mennesker suttja, og i hese samkomne, her er det ikke anstaklingar. Herren stender 18-4 og virkar og i likamnen. Hvis jeg skal gløyma det, så skal jeg lukka teka opp at et ørende som tid som tryggvandig er, og det var hun gjør lærer. Det er 13. seneste ørende jeg les. Jeg hadde tog som det. Her sier Paulus vid det tryggvande og i Korint. Tui vi einon anda. Altså, våre video ødeldøpt. Vi som har tidsi mot Jesus, vi er ødel, utan undantek, døpt og i heilige andan. Er det nytt for nekran? Hetta som skriften sier. Hver einaste som har tidsi mot Jesus, han er døptur, så vi einan anda var vi jo ødeldøpt, at være et likam. Så er det annet hva som vi er jøder, eller grikkar, træler, eller fralstender, unga mon, og vi da utfinner ein anda at drekka. Hvor blir vi døpt? Vi ein anda. Vi blir døpt i ein anda. At vera eit likam. Hvis onker ikke skulle være døpt i hele andan, så er han ikke pastor av likamen, Kristus, som er samkommet. Og Paulus sier helt tydelig i Rombrevnen, da han kom ut i Rombrevet, kapittel 8, vers 9, og hever ein ikke anda Guds, så høyrer han honom ikke til. Det første togene, da sykja vi at ein bølger ble døpt i hele andan og så sykja vi det til Cornelius og
Vi sier da, omkring ærestene. Da jeg kom ut til Rombrevet, kapittel 8, slår Paulus fast at han som jo ikke hever anda Kristus her, og døpter vi andan, og parster av likan, han hører ikke Kristus til. Så lær deg natt utan at tog vi egnon anda vår video ødel døpt, at vi et lika. Og det hetta lika med som Herren djevor imiskar, gaver så lika med. Altså, øyra kjem her finnes gavene at oppfenga ljøv. Og det er akkurat vi verger vi sjukt lunge, så det oppfengar øyla vanlig ljøv. Det var bedre for meg og for lika med at bæge fungerer. Eia har finnes en gave at oppfatta ljøs og liter, og følelser, hjärsta, att hese limen lika med okkara, her var en avvisa oppgave. Og jeg skal ikke komme så nekvinn og at dette kan man bruke nekva tog til. Men tid tar vi nå tåsa om nøyegavene. Så løser vi her, nei, vi løser det ikke, men det stender her i samme kapitlet, ørende 28. Tui god hevur ui samkomne sett. Det er så tar vi tås om nøye gaver. Så det gaver som virka ui allikam og Kristus samkomne. Første fer året samkomma vi nevnt. Den Bibelen, Nya testamentliga samkomman, det är Matteus 16. Här säger Jesus spyr där, vad säger folk människor som navera ta svära Peter? Tu är Kristus, sonur hins livande Guds. Så säger Jesus vi han, sälrest till Simon, son Jonas. Det her har ikke holdt til å bli åpenberet der, men fæger min som i himmelen. Så sier han ikke. Så sier jeg til tu erst Peter, som erster Petros, som erster en steiner. Og av heson klette, altså ikke av steinen noen Peter, men av klette noen hedlen, i fargen kjenner så vel en hedlen, man bytter så fer man ned av hedlene og bytter. Og hese hedlo, og hese klette skal jeg bytte samkommo myna. Og postur deia rysens skulle ikke få valgt av henne. Hva det Jesus sier? Han sier, jeg får bytte. Jeg får bytte samkommo Guds. Samkomna. Og hon skal standa av en grunnvøtli, av en hedlo. Og hedlan, hottensteineren og en grunnvøtli, det er hese vittnesbord som Peter kunde gjotta. Tu er Kristus, sonur hins livande Guds. Og hese hedlena, handa vittnesboren stendur samkomman. Tid, da han sier jeg skal bytja, så brukar han et år, et grekst år. Jeg vet som de kjenner til oikos. Jeg vet at jeg visste, jeg vet ikke hva hun eier oikos, og det er bygd i hus, da jeg fikk navnet, med hus. Men til det her var året oikos og i økonomi og økologisk til det kan vi hushalt å gjøre. Og domio, oikos domio, skal bytja, sier Jesus. Det tar vi nå bytja. Så brukar vi imiskar håndverskare av hjelp oss.
eller til å bytja fyrir oss. Imisk fagfolk. Vi vet at det første som det gjør, det at det begynner å grave av, så det kommer nye av hettlo. Og så sitter det der former opp, og så støyper det gjør betongarbeid. Så gjerne blir der å reise bygningen, timbermennene kommer. Der er det tekjen og annet. Så gjerne kommer elektrikere og murere og malere, you name it. Herre Jesus sier vi tar og i 4 Korintiere brevet et tjej. Og dette her et ørende som av taimon som sier at atler nøyegavner skulle være verande atla veien inntil Herren kommer atter. Det ikke det som Jesus sier. Da jeg vet atla bytja inn i hus, så atla vet ikke at gjøre betongarbeiderne skulle gjenka her og mala, da jeg malerne tapsere og mala. Da skulle ta gjerne bli littner ved sine oppgaver. Til bruk for ødlån, men ikke til sånn og tog. Og så vil jeg skrifte brukt, og lett å slå opp av 4 Korintiere brev 2. Kapitel 1. Ørende 2. Her skriver Paulus. Til samkommo Guds som i Korint som halka og i Kristi Jesus kalla heiløv saman vi ødlån som har einon og kvarjon steg og kalla navn Herre okkara Jesus Krist tar okkara, det vil si at det eisen skrivet til okkon som kommer saman og Jesu navn. Så sier han fjordværende, jeg takkje alt det gode munnen for tikkon, for det nå er godt som tikkon given og i Kristi Jesu, at tid og i hånden våren ryk og i ødlån. Vi atler tale og ødlån kunnskapet. Eisne vittnesboren om Kristus jo stedfester til tikkon. Så til standa ikke atterlega og nekrare nøyegavo, medan vi vanta åpenbering Herre okkara Jesu Krist, hans herre som eisne skal stedfesta tikkon lyga til endan, eulastande av det i Herre okkara Jesus Krist. Hetta året standa atterlega, som eider hysterio, standa atterlega. Hetta hever finnje summe at halta. At lyka inntil Herre Jesus kommer atter, skulle vi ikke standa atterlega, vi skulle hava atlar nøyegavnar. Vi må ikke standa atterlega, vi skulle hava der atlar samlar. Lyka inntil han kommer atter. Det bare ikke det som stender her. Hvis vi får slå opp i Bibelen, dømmes til Victor, hvordan hever han iversett året hos Tereo, stene? Så sier han til dømmes Matteus 19:20, til han spyr lærersveien han nei, ta hin ryk unglingen kommer, og alt det, han sier, hva skal jeg gjøre for jeg skal vinne av et liv? Og Jesus sier vi han, gjør det. Og ja, men alt det har vi hiltet siden jeg var unger, sier han. Da sier Jesus vi han. Og han sier, hva fattast mer enn? Her bruker han, for samme år hos Tereo, bruker han året fattast. Hva fattast mer enn? Jesus sier Marskos, vi ender her, den ryka, eit fattast her. Ta Jesus, og det samme året, ta Jesus møter lærersveien atter, ta han sendt der ut, og så sier han vittar, da jeg sendte deg ut, åttan
pengar utan eka, punk eller tasko. Fattaist tikkun ta neka, sam året hos det Rio. Rombrevet 3:23. Alla var synta och taimon fattas stort gods. Sam år fattas. Här i heter dal och taimon vantar Guds hejur, vantar, det manglar, fattas. Här som Victor Ångstan i heter Luja trångt, här säger dal häva tråt, alltså tråtad, det manglar näka. Ta i lärarsvännen så att nej, och hon fattar inte. Då hade umyndat ikon att Jesus kom här och jag sände ikon ut på samma måte. Kvarse vi mobiltelefon eller iPad eller näka. Manglar inte ikon näka. Det hade inte av Jesus. Så där kom sagt vi vill mangla och troliga nek. Nej, så där. Och hon fattar inte. Ta i David sier, Herren hirmoin, mer fattast ikke. Hatt året, hatt det kæraste året til tryggvande, det at elskar det hatt året mest, ta det svimja i iverflå. Nei, hatt det året det elskar. Utta det færgjøkken, elta det færgjøkken, trångter. Kanskje omgant som jeg var liv i evangeliet som det gjør nå. Men det ber herren enda vittnesbord. Men fatta er stånd. Du fylte alla min tørv. Det hatta året som stender i 1. kapitlet og i 4. Korintbrevet. Så at tid ikke skulle mangla eller fattast eller tråta nekra nøye gav medan tid vanta Herren Jesus er komma. Det er det som stender i sånne ørnen her. Om vi nu venter okkon til hese husabitjengene, jeg skal bitja samkommina. Så sverar hatta ørende i 4. Korinterbrev at skje til ta sier bytje herren, tikkon skal omgant mangla fagfolk. Det skal omgant mangla timburmenn, det skal omgant mangla snikkarar, elektrikarar, malarar, det nekka. Jeg skal syrja fire at det er alltid til stier, at det er tøtjer, og til det var. Lyka inntil bygningen i liv, til det som stender, og i her som ørn og i 4. Korintbrevet. Kapittel 2. Så tid ikke fattast nekra nøye gav, medan vi vanta åpenbering Herre okkara, Jesu Krist, hans herre som eiskal stedfesta, tikkun lykat lendan avlastande, av det i Herre okkara, Jesu Krist. Tid, og Nya testamentet vera en 20 nøyegavur nevntar. Og er skjeialtrus etter Krist, da skriver Paulus i 4. Korinterbrevet 12, og vi kan teka 8 fra ørende 4 og til vi 11. Nøyegavnar er imiskar, men anden er en samme. Tjänastnar är imiskar, men Herren är en samme. Kraftagernar är imiskar, men god är en samme, som viskar allt i ötlån. Men einon och kvarjon ver åpenbering andans given till det som gagnligt är. Men einon och kvarjon ver andans gava given, hon kommer till sköntar, och i tog som gagnligt är. Så lær ørn 8. Prøv ikke etter. Takk nå fra ørn 8.
såleis einon given visdomstala vi andan. Var det öll, svärmar, var det öll som finko det? Nei, bare helt få. Øron kunnskapartala vi samme anda. Finko öll kunnskapartalene? Nei, bare helt få. Øron trygg vi samme anda. Finko öll. Altså, nu det ikke trygg var en Jesus, men en trygg som kan flyta fjøtla, altså en nøye gav. Var det öll? Vi samme anda? Nei, det var bare helt få. Øren gaver er grøa. Og det er samme anda. Alt det her er samme anda, pratar vi. Var det alt som finner det? Nei, bare nøkker helt få. Øren er gjerne kraftar gjerne. Det var ikke ødel. Det var nøkker få. Øren profetagav. Var det ødel som finner profetagav? Nei, bare nøkker helt få. Øren at døm om antar, bare helt få. Øren imisk slø av tungotalo, var det ødel? Hvis vi samla og tryggvande folk i fyrjon her, så vil det en pastor av den sa, ja, ødel finko tungotalene. Så det er ikke noe om at vi er døpt i hele andan. Nei, så vi en og andan var vi jo ødel døpt av et lika. Men vi finner ikke ødel. Tungotalene. Øren at utledja tungotalene. Var det ødel? Nei. Øren det etter. Alt dette virkar hin ene og samme ante som etter vilja synum byter einon og kvarjon for seg. Og så heldur Paulus fram ved en ørenlista og i øren 28 i samme kapittel. God hevor og i samkomne sett. Og så råknar han 4 til fyrsta, nekrar til apostlar, 4 til anna, nekrar til profetar, 4 til tria, nekrar til lærare. Sujane kraftar gjerer, sujane gaver av grøva, et hjelpa, ja, det er også om det er nøye gava, et hjelpa, herren er ganske givet til henne, ganske mange av okken, et styra, ha skil og i miskom virskift, til dømes her er en døvre gjørter, akkurat de stitlet her, har evner til å styra hesar denon, en nøye gava. Øron imisk slø av tungotel. Så kommer vi og fortsetter å gjøre en nutsjo. Så spyr han at og alle apostlar og Sverige sjølvande? Nei, bare helt feil. Og alle profeter Sverige sjølvande? Nei, bare helt feil. Og alle lærere alle mennene som kom i Ebenezer her på Bethesda eller hver vi alle lærere i samkomne? Nei, men det nekrer. Gjør alle krafter gjør? Nei, bare helt feir, sier han. Eller underforstår. Her var alle gaver av grøva? Nei. Tala atler i tunkon. Ja. Då det så ikke at det er en logisk oppbygging av oss her. Sverige alla veien det samme. Det vil det sprunge i egen jåkon, hvis det nu knappt jeg stod, ja, öll. Tala i tunkon. Nei, sier han. Det er samme svære til handa spurningen som alla hina spurningene Roma for. Det var ødløpt. Vi heila i andan av et likam. Men det var bare helt få av teimen som tåsa og kunne tåsa i tunken. Utledge atler? Nei,
vers helt for. Etter at Paulus her hever sett opp trutja lister vi nøygavon og en avviser rafiltjo, endar han kapittel 12 vi hesen åren. Men treie etter hinnom største nøygavon, og så skal jeg vise dikken ein mengan betre vi, og så kommer kapittel 13. Det er største. Alle stedene her vi da lista, kommer tungetalan på dem senast. Tror jeg etter dem største. Og her trusk, da skriver Paulus Rombraunen 12. Tog eins, og vi har nekva limer og ein og likame, men alle limene ikke har samme starv. Så ikke at det er fjølbrøtt det er. Det har jo samme starv, lika som man likame er, foteren her. Han er et starv, hånden er et annet starv, øyra, you name it. Vi er ikke ødel tunga. Vi har imiske, styra, hjelpa, miskona og så videre. Såleis er jo vidt mongo et lika med Kristus. Men hverst for seg er vi limer hvers annars. A hjelpa hver nøren. Vi tar vi nu hava imiskar nøyegaver etter nøyene og jokken i given, så lete jokken om det nu er profetagava, nøyte henne som vi hava trygg, etla om det er tjeneste, lete jokken akte etter tjenestene, etla om en lærere etter lærdommen, etla om en aminner etter aminningen. Tanne bøyder ut, gjør det av ærlige hova, tanne fyrstummer er vært av utne, tanne miskun gjør det av glede. Karlagen vil ikke best eite, skudje dittla, alltid fast vid gåa. Så, 2 år siden skriver Paulus, i R2 trust, i Efesus brevnen, og han gav okken, 4:1, og han gav okken. Nekrar til apostlar, nekrar til profeter, nekrar til evangelister, nekrar til hyrar og lærere. Hvor gjør han det? 4:1. Hinn i heiløv skulle være gjort fullkommen til tjenest og versk lika med Kristus her til oppbygging. Inntil vid ødelvinna fram til å være etter drunne av sånn gods og kunnskapen om han til å være fullvaksne menn til vakstramarsk fytlingar Krist. Så skulle vi ta ikke langt være bøtten og lete oss kasta og reka her og her av hver en lærdomsvinte, tølte av snilt og menneskjon, vi svika brøkt om vittlenar nei sannleikan og trygg, og i karleika skulle vi det atlan hatt vekst opp til hansara som rødde. Tog ut fra hånden vi alt lika med samme bonde og samme knutt, vi kvarjum bande, vi handjevor, og såleis vekser det vekstrøn, lika med som likam til oppbygging, og i karleika, alt etter tar i viskan, og i tilmålt ved tøyen flyr steder. Jeg tenker lukkan til listan går sier at hvis vi råkna saman, så sutja vi at det var apostlar, det var profeter, det var kunnskapartela, det var tungutela, det var utledja tungutela, det var kraftargerer, at grua, at døm om antar, visdomstela, trygg, hjelpa, miskuna, styra og vera fyrestøv med år, tjenastor, miskun, amina, djev og bøyde ut, evangelister, hyrer, lærere. Hva er det tog etter? Du må styra det vi her i håndtina. 8 minutter for masna sted. Ja. Ja. Tid, tar av det første, apostlar. Og han gav okkon nekrar til apostlar. Etter at Herren Jesus får til himmels, så gav han samkommende teir apostlar som levde etter himmelfyr hansara, og eisne omkran annan til dømes Paulus. Her ser vår menn som
Beinleis hadde du finnet fullt tro fra herren at prætika året og stånseta samkommer. Til vi må ha i hoa at ta i hetta vil skriva. Ta samkommer det første og øldene, ja, for enda langere, der hadde du ikke skriva i året. Hvis samkommer skulle få antallige føje, så fikk han ur gamla testamentet, etla måtte Herren utgjøk noen nekrar av Jesu nøye gaven og åpenbæra årsut 4 timer. Så det hadde du ikke. Skjer det? Det hadde du ikke. Og det tog jo være tørvor av mongon gav. Apostlene, der skulle så hava, der kravdes nek av taimon, der skulle velge en apostel for Judas, da sier at der tog eier ein av mannen og fylltest vi okkon, alle togene og Herren Jesus gikk inn og gikk ut okkon, lykka fra døpesynen og vi Johannes, og til det han var tidsen opp fra okkon, ein tarra eier skjema vi okkon av vera vittne og oppreisen hans herra. Så han måtte ha Jesus, han måtte ha vært skjema vi Jesus, se. Og i Korintiabrevet sier her verger Paulus sina støva, og han sier i ørende 1, kapittel 9, ikke fralser, det kravdest, ikke apostel. Det har sett flere spurningar til som vi, så du fylst ikke vi Jesus da han var her. Så sier han, her vi ikke se Jesus, Herre okkara. Når sa Paulus Jesus, Herre okkara, av ved til Damaskus. Her så han, en opprissende. Og så sier han, tid ikke versk mot Herren. Og så var det apostelen, det var given kraft for å prekva god innblåsta bådskapsøyn. Vi leser i Hebreabrevet 2. Her sier skriveren av Hebreabrevet, så stor, hvordan skal vi slippe undan, så stor det er skøyd om så store frelser, som fyrst, legg meg til fyrst, vær kunngjør vi Herren. Og sjøjane stedfest okkon av taimon og høyde hørst han, hva vårt her? Det var stedfest av apostlen. Vi tar at god vittneie, vi beger vi teknon, undron og fjølbrøtt om kraft av gjer. Paulus sier i Øren Korintiabrevet 12, han velger han mot taimon som sier at du er ikke en ordentlig apostel, så sier han, Tekin apostols var jo i ötlund tåle gjørd mittlen tikkara, vi teknon, undron og kraftargeron. Han tar kravdes det av en apostle. Han skulle se i en opprissende herre. Han skulle hava apostolst vald som han kunde prekva vi som kraftargeron han kunde gjøre. Han tar apostlene. Profetaner. Og han gav okkon Efesierbrevet 4:1, og han gav okkon nekrar til profeter. Her talan om profetaner som en opprissende himmelfarne Kristus gav samkomne. Paulus var ein tarra. Der fikk opp beinleies åpenberingar fra herran og gav der vujar samkomna. Og det var sommer av dem, Agabus var ein, som kunne fortelle at det for å komme en hungersnei. Han kunne erst fortelle Paulus til for å være bunden og lunchhour. En profetisk, kunne si, forråd. Hesar båda gavene, apostlar og profeter, var grunnvattla gavene. Det som apostlaner og profetaner tala av i heila i andanon, var årgods. Teir lødde grunnvødlen og i huset gods samkomne. Paulus sier i Efesierbrevet 2:20,
tid som uppbyggt av grunnvødlige apostlene og profetene, og hotna steiner Kristus Jesus sjølv.